Dette her boka med One-Up. Spillene som gir deg ekstra liv, den handler om videospill og hva spill har gjort for meg. Den full av spilltips. Og jeg tenkte at vi kunne gå igjennom et par spilltips i dag. Noen spillanbefalinger. La oss begynne med det første spillet som jeg noensinne spilte. Det Super Mario All-Stars. Du kan ikke slå feil med denne retro-perla. En samleboks med oppgraderte versjoner av Super Mario Bros-trilogien som kom ut på 80-tallet. Det har fengende og enkel gameplay der du hopper og løper fra venstre til høyre for å komme deg videre. Enkelt og greit. Læringskurven jevn og designet for å gi nye spillere en myk introduksjon til videospillmediet. Og så, la oss gå over til noe helt annet. Det norske spillet The Holy Gosh Darn, eller Den Hellige Fyrflate. Engelen Cassiel må reise gjennom tid og rom for å forhindre at himmelen eksploderer. Dette etterfølgeren av Hell & Hassel, et spill jeg faktisk var med på å lage, og det siste spillet i Tirsdagstrilogien, der alle spillens historie foregår på den samme tirsdagen. Du må bruke en magisk klokke for å hoppe mellom 40 og 80 for å samle informasjon og løse gåte. Ved å trykke på snakkeboble som dukker på skjermen, kan du snakke med alle karakterene du møter. De utallige reaksjonene som spillet har på handlingene dine får det til å føles som en levende, interaktiv tegnefilm. Vil du vente høflig på at noen skal fortelle hele livshistorien sin før de kommer til poenget? Eller er du mer den utålmodige typen? Du velger selv hvordan dialogen utspiller seg, og du kan til og med avbryte midt i samtalen. Noe som påvirker hva karakterene i spillet tenker om det. Hvem har ikke ønsket at man kan spole tilbake tida hvis man sier noe dumt? Her kan du endelig gjøre det. Si masse dumt, og så spole tilbake for å si noe enda dummere. Ok, la oss ta en spillanbefaling til her. Stardew Valley! Du har arvet en gammel gård fra bestefaren din og flyttet fra byen for å leve der. Spillet skiller seg ut med sitt rolig og avslappende tempo, der du får en stor følelse av mestring og tilfredsstillelse av å se gården din vokse og utvikle seg. Ved siden av gårdslivet kan du også utforske dype gruver, fiske, løse mysterier og bygge forhold med de fargerike karakterene som finnes i nærområdet rundt gården din. Og det var bare tre av over 100 spillanbefalinger som er i denne boka her. Men det er ikke bare det, det er masse historie fra livet mitt og hvordan spill har påvirket livet mitt. Jeg håper at dere koser dere med å lese, og at dere blir inspirert. Dette var koselig. Takk for nå! Takk for nå!